Så er vi Cyril-trener Jan Tore Slinde. Laget ditt er nødt til å spille kamp mot Kaupanger. Hva tenker du i dag? Først og fremst er det kjekt for guttene å endelig få spille kamp. I denne litt merkelige sesongen. Så selve kampen er to jamn gode lag. Det var vel ikke så fryktelig mye flott spill ut på i dag. Det er mye dueller og det er bedre preg av at det er første kampen deres. Så, nei, det er to jamne lag og det viktigste er å skape litt gode opplevelser og komme i gang og spille kamper. Det er kjekt og så har vi fryktelig mye å jobbe med, men da får vi ta litt på trening. Det har jo vært en litt rar periode for alle. Hva er dine tanker med breddefotballen og det som ikke får spille enda? Nei, dette med det som ikke får spille enda, det har jeg nesten gitt, altså, jeg har jo gitt opp da. Det blir ikke noe breddefotball, det vil si 4. divisjon for oss blir jo ikke i år, rekner jeg med. Så, og det er sånn som situasjonen er nå, så det er helt greit også. Jeg mener at jeg kan bare si stopp nå, og så får vi heller fokusere inn mot noen turnering eller køpper i løpet av vinteren, og så får vi prøve å være klar til sesongen når den starter neste år. Du ble caretaker for dette laget i vår. Hva ser du og vi trener for dette laget? Nei, guttelaget kjenner jeg godt i sånn sett. Jeg hadde de to siste årene også. Og så måtte jeg steppe inn nå og hjelpe til litt på denne situasjonen som oppstått. Så jeg skal vel her i nå ut sesongen, og det snutter jeg å bli noe på. I kretsliga så synes jeg bare det er kjempeflott. Jeg kjenner godt alle spillere, så det liker jeg. Det var i grunnen, så takk skal du ha for at du lykte videre med guttene. Takk for det.